Velkommen tilbake til min kanal. Hvis dere har sett meg før, så heter jeg Siri. Jeg er 17 år og kommer fra Kristiansand og driver da med YouTube. Dette her er YouTube-kanalen min. Og jeg jobber også som modell. Og som du kanskje så på titlen av denne videoen, så er dette her en video i samarbeid med Junkyard. Jeg har hatt flere samarbeid med dem før og er som vanlig sinnssykt fornøyd. By the way, hvis stemmen min er rar, så er det fordi at jeg er halvveis død for kjøla. Sorry. Men ja, dette her er da en video hvor jeg skal vise ting jeg har mottatt fra Junkyard og hvordan jeg ville style det. Jeg har forresten også en rabattkode som er SIRIL15, som gir deg 15% rabatt for kjøp over 500 kroner. Men den gjelder ikke deal, kampanje eller salgsprodukter. Tror det var riktig. Og den er gyldig til med 20. juli. Jeg har en annen video som jeg har lagt ut hvor jeg viser skjønnhetsprodukter jeg mottok fra Junkyard. Og der var rabattkoden bare gyldig til 10. Men jeg fikk utsatt den litt, så nå er den gyldig til 20. juli. Tusen millioner takk for at du ser på denne videoen. Håper at du kommer til å like den. Hvis du gjør det, så må du gjerne gi den en like, kommentere og abonner på YouTube-kanalen min. Og så kan vi egentlig bare ta og begynne. Ok, så det første er dette her antrekket som allerede går med. Og da er det genseren som er mottatt fra Junkyard. Og den er fra den nye Fila-kolleksjonen. Og denne ble jeg forelsket i det øyeblikket jeg så den. Jeg elsker fargen. Jeg føler jeg er sånn skikkelig sånn himmelblå. Og så står det da Fila og hele genseren. Og så står det XXY under. Fordi at jeg tror denne kolleksjonen var i samarbeid med Junkyard. Og denne er faktisk veldig stor. Som er veldig deilig. Jeg har et speil der forresten hvis jeg ser litt bort. Men så pleier jeg egentlig bare å knytte det opp litt, for jeg føler bare at det også er en fin look. Og i dette her antrekket så er det som sagt bare denne er mottatt fra Junkyard. Men jeg tenkte at jeg også har lyst til å vise hvordan jeg som vil style bloggen jeg har fått. Så denne her har valgt å style med en hvit kjole fra Topshop, som er sånn. Ja, jeg liker bare veldig godt formen på denne her, og synes den passer veldig bra til den baggy sweatshirten, og samtidig så er den hvit som matcher til skriften, og basic, sånn at genseren liksom er statement-delen av antrekket, hvis det er mening. Når det kommer til sko, har jeg Nike Air Max 97, ganske sikker på at det er 97, i lyserosa. Jeg føler bare at lyserosa og lyseblått er så fint sammen. Jeg elsker det så mye. Og jeg føler bare at det gir en liten sånn unik twist til dette antrekket. Jeg har også på litt jewelry, så det er da to smykker fra Topshop. Og dette her lille hvite smykket er fra Marc Jacobs. Og så har jeg liksom mine go-to-ørdommer som jeg alltid har i. Disse smykkene bruker jeg med hele videoen til alle antrekkene. Rett og slett bare fordi at de har blitt mine go-to-smykker denne sommeren. Og jeg føler bare at de liksom gir en liten ekstra edge til alle antrekk. Dette er da det første antrekket, og jeg tror dette her er favorittantrekket mitt. Det er så sykt meg, og det er sommerlig, men samtidig casual, men pynta. Det er liksom bare alt. Denne sweatshirten vil være linket ned i infoboksen sammen med alt annet tøy fra Junkyard. Så du kan gjerne gå og sjekke det ut. Og hvis du klikker gjennom den linken, så hjelper det meg til å ha flere samarbeid med Junkyard. Så det er greit å vite. Så dette her er da det neste antrekket, og da er det singleten som er fra Junkyard, og også Converse-ene. Men jeg digger ut til disse her, og de gir meg nesten litt sånn vintage-vibe. Dungle-skjørt har blitt sykt populært denne sommeren, og jeg føler bare at blått og grått passer veldig bra sammen. Så ja, dette her er fra Levi's, og så er det Converse. Disse er da high-top, svarte, all-star Converse. Men de er i tillegg noe sånn 70s collection, så tuppen er lakkert, og de er litt mer sånn kremfarget i stedet for hvitt på sålen og sånn. Jeg tror i hvert fall det er liksom hovedforskjellen, og jeg tror liksom de er sånn som de var på 70-tallet. Så det er veldig kult, for jeg er en stor fan av vintage. Så disse kommer jeg definitivt til å bruke masse denne sommeren. Og jeg kan også se for meg at jeg kommer til å bruke de masse på høsten og våren. Og så går jeg også bare med
jewelry som jeg viste i sted. Så dette her er da bare et perfekt, litt rocka, men basic og elegant sommerantrekk. Nå har vi kommet til siste antrekk, og da er det buksa som er fra Junkyard og Converse-ene igjen. Dessverre er denne buksa for stor, men det går bra fordi den er sinnssykt fin. Denne buksa er da fra Ørjan Andersen, hvis jeg sier det riktig, og den er unisex, så både gutter og jenter kan ha denne buksa. Og ja, blå boyfriend jeans slash mom jeans vil jeg si. Utenom midjen sitter den perfekt. Den er sånn vanlig i bunnen. Til denne buksa har jeg da en tanktop slash crop top fra Belle Melville med mørkepåskrift. Så har jeg på meg de samme smykkene som i de andre lookene. Og Converse-ene som jeg hadde på i den forrige looken, fordi at jeg føler bare at de spiser opp dette antrekket og gir nesten et slags sånn tomboy-preg. I de andre klippene som vises så har jeg også på en linskjorte, men den har vært tilgjengelig akkurat nå. Men den linskjorta var i hvert fall fra Zara, og er absolutt et must-have å ha denne sommeren for min del. Disse skoene knirker litt, bare så det er sagt. Men dette her var da siste antrekk. Jeg er så sykt fornøyd med det jeg har mottatt fra Junkyard, så tusen, tusen, tusen takk til de for at jeg fikk lov til å gjøre enda et samarbeid med de. Som sagt er alt tøyet fra Junkyard vist i denne videoen, linket nede i infoboksen sammen med rabattkoden min. Så der har du det. Tusen, tusen, tusen takk for at du så på denne videoen. Håper du likte den. Hvis du gjorde det, så må du gjerne gi den en like, kommentere og abonner på YouTube-kanalen min. Og så ses vi i neste video. Ha det! See you later, alligator!